Helga, kan du huske første gang du kom inn på mitt kontor på Aschehoug? Jeg husker jeg var fryktelig nervøs. Det var jo nesten ingen som hadde lest noe av det jeg hadde skrevet før du fikk lese det første kapitlet jeg sendte til deg. Og da var jeg veldig ivrig etter for å få høre hva du syns om manuset. Men du har jo den gode egenskapen at du assosierer veldig mye og forteller, er god til å fortelle historier. Så du fortalte jo i det vide og det brede om huset, om forlaget, om menneskene der og så videre og så videre. Til slutt så måtte jeg jo bare stoppe deg, så måtte jeg spørre meg, Øyvind, hva syns du egentlig om manuset da? Så du syns jeg skulle sagt det med en gang? Jeg syns du kunne sagt det i det jeg kom inn døren, at dette er et godt manus. Det er jo det som gjør at du har nådd så mange. Det er jo din evne til å skape karakterer, og noen har jo kommentert at dine karakterer har et liv utenfor boka. Så det er jo det, må jo være det flotteste man kan si om en forfatter. Hvor lenge kan et menneske sørge? Altså, hvor stor kan sorgen bli? Er dette en måte å kretse inn den nye boka di på? Ja, det er det jo. Det er jo det jeg har vært nysgjerrig på nesten i alle tre bøkene, hva sorg gjør med mennesker. Men den siste boken handler jo om hva som skjer når den tar slutt. Det er en person her som kom hjem fra krigen. Det var den fjerde av disse guttene som overlevde. Mm. Han blir på en måte usynlig. Han går rundt og bærer. Han kan ikke sørge, han blir ikke helt. Altså, det er en veldig interessant tilfelle, denne personen. Han kommer hjem som den eneste levende. Og når de tre andre kompisene hans har blitt omgjort til helter, så har han blitt glemt. Og det er jo en sorg i seg selv, og det at han på en eller annen måte skal prøve og samtidig som han skal deale med at kameratene hans er døde, hans beste kamerater er døde, så skal han også stå til ansvar for deres valg når han kommer hjem igjen. Og det opplever han som veldig vanskelig, og det blir jo selvfølgelig ekstra belastende for han da. Og han opplever skam, for han er ikke i stand til å sørge, så du går jo veldig, du borer ordentlig inn i dette her. Dette er jo ikke en veldig handlingsdrevet historie. Ingen av bøkene er veldig handlingsdrevet, de er jo karakterdrevet. Og det er jo karakterene da som driver handlingen fremover, uten at det skjer så veldig mye annet enn på det indre plan med dem. Men når du er ferdig med handlingen, og er du ferdig med disse tre bøkene da, fortsetter de å leve i det? Ja, de er veldig sterkt til stede. Ja. Hele tiden. Du snakker med dem? Nei, jeg skal ikke dra det så langt at jeg snakker med dem. Men, nei, men de er veldig til stede fremdeles. Det er vanskelig å legge fra seg et univers som har vært i meg i, er det 5 år da? Ja. Og karakterer som har vært med meg så lenge, og som jeg har tenkt mye på, og som jeg har levd i, gått inn og ut av. Så de er med meg, og det håper jeg de kommer til å være også. Det er fint å ha dem.